når folk ser nippler, så er det sånn, oh my god, ser jeg nippler, liksom. Og hele det der free the nipple-greia, jeg synes det er veldig kult, fordi det handler om å bare bryte ut av den der rammen, da. Elias Chaba er en flyktning fra Libanon, som kom til Norge da jeg var 7, og har bodd her siden da, og er en rapper, slash artist, eller artist slash rapper. 22 år, bor i Kristiansand, eller Vennesla da, som er bygda, men sånn på stort vis er det liksom Kristiansand. Jeg har en historie som ingen av de andre kan fortelle. Og det går bare, det går for hele Norge egentlig, ikke bare sør. Jeg har en veldig spesiell historie, jeg har et budskap som jeg tror ingen andre artister i Norge har. Altså, jeg har jo vokst opp i Libanon, og i Midtøsten generelt, jeg har vært i Syria, jeg har vært i Palestina. Og jeg har opplevd liksom det folk ser på nyheter her, og det de ikke ser, som dessverre ikke blir vist. Jeg har opplevd det. Mamma mistet liksom, eller foreldrene mine har mistet familiemedlemmer, jeg har mistet venner rett foran øynene på oss, liksom. Og det er en vanlig ting der nede, da. Og vi flyttet over 7 ganger, som jeg kan huske, og jeg var liten kid. Og det var fordi, liksom, ja, det området vi bodde i da, ble liksom, ja, nå var det i farezonen. Det kom til å bli bomba om et par timer, eller, ikke sant. Så måtte vi flytte til et annet sted, og det var flere ganger at det skjedde, liksom. Det er jo en ting, altså, som er en veldig stor del av livet mitt, da. Også bare det å flytte sammen med mamma alene til et ukjent land. Ingen bekjente her, absolutt ingen. Å vokse opp og se liksom mamma gjøre alt for meg på gebrokkent norsk, liksom. Og jeg kunne ikke gjøre noe med det da. Og være flink på skolen, det som er liksom alle mødres drøm, da, ikke sant? Og vokse opp med alle de liksom den kulturen nedenfra, men vokse opp her med det, liksom. Og alle de tingene der har formet meg, da. Og jeg tror det med å være flyktning kan mange, er det sikkert flere artister som kan relatere til, men akkurat samme historie som jeg tror jeg ikke de har. For jeg tror ikke det, eller jeg vet ikke om noen rappere i Norge som har opplevd krig. Det kan være det er noen, men hvis det er noen, så shoutouts til de. Jeg startet med å lage coversanger av kjente artister. Dette var på slutten av ungdomsskolen. På den tiden så var det liksom JB som var the shit. Han hadde nettopp på en måte breaket ut i verden og sånn. Og jeg husker alle, spesielt gutter, var liksom skikkelig hatings på han da. Og det synes jeg var litt sånn funny, fordi ingen visste hvem han var. De bare hørte musikken hans og kalte han gay, og det var liksom skikkelig inn å hate på Justin Bieber da. Men jeg har aldri vært typen til å bare dømme folk via andres meninger. Jeg er veldig liksom sta og har mine egne meninger på alt. Så gikk jeg liksom inn og sjekket han ut, og jeg ville se liksom hvorfor hater alle på den kiden der. Og det var jo, jeg fant ut veldig fort at det var jo rett og slett fordi han fikk så mye oppmerksomhet. Og jeg fant litt inspirasjon i det. Jeg tenkte liksom, han ble kjent via YouTube, og jeg pleide å redigere sånne gaming-videoer og sånn før. Og så jeg var liksom kjent med YouTube og hvordan man lager videoer, og så tenkte jeg, shit, kanskje jeg skal begynne å synge. Så gjorde jeg det. Og det var det som trigget liksom musikkarrieren min da. Første gang vi hørte om deg, det var når du slapp en disse låt/video. Kan du fortelle om hva hele den greia der var, og hvor den greia er nå? Ok, det her er veldig funny, fordi noen kommer til å være uenige i det her, liksom. Men vi vet at det er sannheten, vi som, på en måte, de som er på min side. Og Ras Ant, som var de som liksom disse av oss da, de la ut masse låter tidligere det året. Låter som vi valgte å ignorere, men vi hørte at det var liksom subliminals som var om oss. Og vi brydde oss ikke, for vi tenkte, fuck it, vi er over det liksom, vi er forbi det stadiet der. På et eller annet vis så tror de, disse to, at de startet liksom rap, den rappbølgen i Kristiansand da, så fikk vi vite at de jobbet med et album. Og det var sånn, ok, kult, kanskje de faktisk steppet opp nå og sånn. Og jeg er sånn som aldri dømmer personer, sånn, bare sånn, ah, jeg hater de fordi du hater de, sånn. Og så tenkte vi, ok, nå lager de et album, det kan bli bra.
Det var helt i starten av beefen, eller sånn, ikke, det var ikke beef da. Vi visste ikke hva som var galt. Fordi han ene, Michael Antonio, var jo jeg kompis med, liksom, og han hadde vers på låta, eller på EP-en min, som var den i 2014, så vi hadde aldri hatt noe problem. Så det her var tidlig i 2016 da. Og så slapp de albumet sitt i slutten av 2016. Og de hadde, og da nevna de liksom med Tony Focus mest. Jeg vet at de nevner Åsan også, men de vil ikke stå for det, fordi han ene er liksom, eller begge er kompiser med Åsan, så det er liksom sånn, de vil liksom ikke si det. De har brukt et år, eller hvor lenge de brukte, på et album, eller EP, jeg vet ikke hva de kalte det. Og da tenkte jeg liksom, ok, kanskje de gjør noe som er meningsfullt, noe, et bra budskap eller noe, ikke sant? Og det støtter jeg jo. Men så brukte de liksom tid og energi på å disse oss enda tydeligere, og denne gangen så, da var det tydelig at det var om oss da. Jeg er den som er mest følsom av oss gutta da, med Tony og sånn, så jeg bare sa liksom, nei, fuck it, det her må bli svart på liksom. Så lagde jeg svaret, som var min blokk. Så min blokk var egentlig ikke starten på en beef, men det fikk, de fikk det til å virke sånn. Hvis de hadde sendt en personlig melding og sagt liksom, ja, vi la oss glemme det her og sånn, så hadde jeg respektert det liksom. Men de gikk ut i klikkmeg med det først. Det var sånn jeg fikk vite det, og noen kompiser som sendte meg linken, de bare, har du sett det her? Jeg sa det som det var, jeg synes ikke det var noe kult, men hvis de ikke vil ha en beef, så er det greit. Altså, jeg har ikke noe, jeg hater dere ikke. Det er ikke noe, jeg tenker ikke på dem. De er ingenting for meg, liksom. Det er ikke noe sånn, det jeg går ikke rundt og tenker på, shit, kanskje de ikke liker meg, eller sånn. Og jeg vet at de ikke liker meg. Og det er fordi jeg vet at de er sjalu på det jeg gjør. Og det er ikke noe, liksom, jeg sier jo ikke det for å være cocky, det er bare ærlig. Og så har vi jo sluppet en låt sammen også, og det er du og Tony på låt. Kan du fortelle litt om, om den låta, og om egentlig litt feedbacken? Vi ville liksom, vi ville bare lage en låt som handlet om å være loyal, da. Det var liksom hovedtema i hodet vårt, liksom, ja, at vi liker egentlig ikke å være på klubben og hukke med liksom weird, random jenter, da. Du er den jeg vil ha med meg hjem, når sola står opp og klubben er stengt. Og baby, du kan være med når som helst. Jeg var egentlig ikke enig i at låta skulle ut enda, fordi jeg synes først og fremst det er for mye autotune, og det er noe av feedbacken som har vært sterkest, liksom, det er for mye autotune, og jeg er enig, fordi jeg vet at stemmen min kunne blitt, vært mye mer renere, da. Men jeg synes det var en veldig step-up, uansett, fra det vi har gjort tidligere, da. Og det var en måte å vise, liksom, sånn, ok, vi finnes, liksom, vi, til hele Norge, da. Feedbacken var jo som jeg forventet, det er for mye autotune, den linja som vi liksom sa på 7.30 som alle synes var så liksom ikke kult å si da, det med bitches og sånn, og det var litt sånn, ok, litt for følsomt følte jeg da, men det lærte av det da. Det jeg også kanskje sitter igjen med er jo, det bryter litt med stereotypen sørlandsrapper da, at dere valgte å gå en litt mykere og følsom vei, fordi rap fra sør er jo nesten synonymt med liksom beinhardt, og jo hardere, jo bedre da. Ikke sant? Var det litt bevisst det også, eller? Ja, det var det faktisk. Og meg og Tony og Åsan, det er oss tre som er liksom, vi er sammen om alt nesten. Vi har sagt til hverandre at vi skal ikke være som sørlandsrappere, liksom. Vi skal sette sør på kartet, men vi skal gjøre det på en ordentlig måte, liksom. Folk som mener at hiphop bare skal være hardt, og ha en insane historie, et sykt budskap i hver eneste låt, er jeg uenig med, liksom. Av og til så kan budskapet være simpelt, liksom, fordi det er det hiphop egentlig handler om. Det handler om følelser, det handler om å uttrykke seg, og man er ikke hard 24-7, liksom. Da lyver man til seg selv. Jeg er sad boy, liksom. Jeg innrømmer det, jeg er en følsom kid, og jeg liker å lage emosjonell musikk. Den låta har jeg brukt flere måneder på å skrive, faktisk. Og da Edvin og de la ut låta, så kontaktet jeg han nesten rett etterpå, liksom. Fordi jeg kjente meg ikke igjen i det meste de rappet om, fordi selv om jeg har vokst opp liksom, med harde gutter, og ikke sant, jeg har mange som har vært sånn, men jeg har aldri følt meg sånn selv. Jeg er liksom ikke gangster, jeg går ikke rundt og sier det heller, liksom. Men så var det noe med temaet sånn, generelt, å lage noen ting av ingenting, og det er veldig mer da. Så jeg kjente meg igjen helt fra liksom, jeg var kid til nå.
det er det jeg har gjort, føler jeg, liksom. Eller vi, meg og mamma, eller alle de jeg kjenner. Vi har prøvd å gjøre noe av ingenting. Så jeg begynte først å skrive bare generelt om hvor jeg er fra. Det var liksom det første verset da, som man hører. Så skjedde det så mye politisk og sånn. Så hver gang jeg tenkte, ok, nå skal jeg slippe låta, så skjedde det noe med, og var sånn, ah, shit, nei, jeg må ha det med i låta, fordi det passer. Og så var det det med flyktninger, og det med Aleppo og alt det, og det har jo pågått i over 3 år. Men så ble det skikkelig ille den perioden, rett før jul og sånn. Det med Sylvi Lysthaug, og Amundsen, den nye som tok over han Amundsen. Det var sånn, det var så sykt funny at de heter sammen nesten, og begge virker like fjerne, liksom. Så jeg bare skrev, og til slutt så tenkte jeg, ok, nå er det nok, nå er det veldig aktuelt, det som jeg har skrevet. Så jeg tenkte, ok, la meg bare kjøre helt ut, for hvem er det som har gjort det, unntatt Karpe, men ikke engang så ærlig, for de kan ikke si fuck Anundsen, eller fuck Erna, ikke sant, fordi da blir de grillet vekk, liksom. Det kan jeg forstå, at de ikke kan si noe så, liksom, direkte. Så jeg tenkte, jeg har ikke det navnet, så la meg bare si det, jeg kan kalle Erna en fitte, liksom. Men den linja som ble tatt hardest er jo la meg ta med våpen opp på hytta. Ja. Alle tror at det var liksom drapstrussel, men det er jo ikke en drapstrussel. Jeg bare tar en Glock og en 50 kald rifle og drar rett opp til Erna Solbergs hytte. Nå er det nok, du må gå av din fitte, har ødelagt mer enn du har klart å fikse. Det er jo bare, altså hvis man har hørt på Eminem, så de som har hørt på Eminem skjønner akkurat hva jeg snakker om, liksom. Det er bare å strekke, liksom ta tøyestrikket så langt ut som mulig. Det var bare egentlig en funny linje. Alle som kjenner meg vet at jeg ikke har en Glock eller en 50 kaliber rifle, liksom. Men det var bare en måte å bare si at det her er dønn seriøst på, liksom. De som mener at jeg dro det for langt, de må se på det fra et kunstperspektiv, ikke fra politisk debatt. Fordi jeg er ikke en politiker, jeg er en rapper, liksom. Jeg har en titel på en EP som jeg vil slippe. Jeg vet ikke når jeg skal slippe EP-en, jeg vet ikke hvor mange låter det blir, men jeg vet titlen på EP-en, og det er Nippler. Og det er rett og slett fordi nippler er følsomme, og kan være soft, ikke sant? Men de kan også bli harde. Ikke sant? Så det er liksom, det var det, jeg satt og tenkte lenge, hva skal jeg kalle EP-en min, liksom? Og det må være noe som virkelig er meg. Jeg er en sad boy, og jeg er en hard kid samtidig. Jeg synes jeg kan gå begge veier, liksom. Akkurat som Drake, for eksempel. Han er jo begge deler nå. Hvorfor kan han det, liksom, og ikke meg?